Maria. Nydelig. Takk. Nydelig musikk her i nattetimene på Radio P8. Velkommen, ønsker dere være til denne rolige aften med oss. Vi skal spille noen ordentlig gode låter for dere. Og det er bare til å banke seg ned. Eller er jeg ferdig, Kjeve? Jeg har lyst til å gå på Mardi Gras. Men jeg vil ikke bodde i Nålens. Nålens, jeg vil ikke bodde der heller, ikke sant? Nei, hva sier jeg? Jeg bare sier dere. Jeg vil på Mardi Gras. Start the mission. Let's go, let's go. Welcome, 47. Thank you. What's my mission, sir? Hva gjør du? Venter på kyllingen. Å, ja. Der gikk han. Ok, det går med han da. Jeg har kul lagt. Kyllingen? Ja. Welcome to Mardi Gras. Nice. Det er presidenten, ser du det? Er han fjernet? Eller er det vicepresidenten? Hello, 47. Nei, han var ingen av delene. Du må følge med på kyllingen, så vi ikke mister han. Jeg ser han ikke, jeg har han. Ok, ingen i sikte. Du dreper kyllingen? Visst faen, skal jeg det? Han gjør han pisse han. Så får vi pisse han. Skjønner det han det er. Oi. Ligger sånn fint opp i den dunken ved siden av. Jeg har blitt spottet da. Hvordan var det? Var det ku? Var det... Oi. LOL! Vi må ha den briefcasen. Syvende og sist. Men jeg vet jo hvor den skal. Du slipper å drepe han fyren da. Vi må ikke drepe han. Så clean i gangen, hvor cringy og tenåring sagt, det er ikke det. Hæ? Skjerper dere? Skjerper dere, voksne folk. Ja. Hvor er de på rommet så vanlige? Hva faen skjer det her nå? Gjør det party, så kjører jeg. Og så ødelegger du for dem. Jeg skal ha kostymer, altså. Ja. I'm a bird man. Sikkert. Vent litt, hvorfor er folk suspicious på meg? Du har drept høyeste gang. Var det fordi jeg sto på terrassen, liksom? Hæ? Nå må du bare get the fuck out of here, man. Er du helt seriøs? Var jeg suspicious på at jeg gikk det på terrassen, liksom? Er det mulig? Hvorfor? Du har satt med en gang jeg ser likene, så vet alle. Åja, det var jo selvfølgelig han, kyllingmannen der, og ikke en av de andre 8000 kyllingmannene som er her i dag. Hva er grønne da? Hmm? Ok, det blir ikke suspicious lenger. Hva sa du? Hva er grønne på mappet? Er det deg da? Det er meg. Du er i, Hæ? Går med pistol frem, eller? Hva er greia? Jeg skal bare drepe henne. På mission fail. Lol. Herregud, jeg kan ikke huske at dette var så vanskelig. Ja, det var vanskelig, da. Nei vel. Da gjør vi det motsatt vei. Hvordan visste han, politimannen? Det går en fyr på terrassen. Han kan ikke vite det. Hvordan vet han at det ikke er mitt rom? Du må ikke lete etter mening her. Ja, men du er enig med at det var dustet, da? Ja, jeg er det. Her var det. Dette er stemningen ute i gaten. Eneste butikken så åpen. Hey man, welcome to Boogin' Via Books, the finest independent bookstore in Nålens. Nålens. Det var ikke litt den stemmen jeg trodde han fyren der skulle være for, helt ærlig. Looking for anything in particular, Kojak? Afraid we ain't got many picture books. Stop! Shut your mouth. Afraid we ain't got many picture books. No witnesses. Han bare ligger der. Hvorfor ikke det ingen andre enn butikken? Det kan være det kommer noen inn da. Garantert ikke. For greien er at her kan du se gjennom til kontoret til han badguyen. Der er han. Ja, jeg ser det. Egentlig så burde du vente til den kyllingmannen kom. Hva skal du nå da stå og vente her? Ja, kanskje han kommer inn nå. Her pleier det å være to stykker. Ah, han er jo der.
Hun har allerede kommet. Så hun har sett av seg. Kakao! Kakao! Ah, må du inn og hente... ...koffert nå. Kakao! Sorry, partner. No costume, no entry, no... Ah, ja. Men jeg har andre måter å komme meg inn på. Du kan ikke lagre. Psycho killer. Kiss you say. Jeg har en feeling på at han prompte på å stoppe meg, men han gjorde ikke. Også opptatt med å hakke. Ja. Det er jo ikke det er ingen som spist. Hva gjør dere her? Ikke være suspicious din bro. Keep walking me. Det er jo ikke hukke i arbeidstiden. Det er greit da. Murder, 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 murder. Lol. Suit Raimond. Åh, nå er hun rett utenfor jeg. Hvis jeg skynder meg, skal jeg drepe henne. I'm at the Blues Oyster Bar, Boodle. I'm coming, boo-boo. Hun gikk igjen. Hva hadde du spottet i stedet? Mm? Hva hadde du spottet i stedet, hva skjer? Gikk hun ut? Ja. I guess a bird in the hand is worth two in the bush, boo. Ja, hun gikk akkurat. Oi, nå så vi. Hun er forbannet. Oi. Så løper vi. Så henger ikke ser meg, så kan hun ikke vite at det er meg. Det er... helt sant. Ikke ganske... Det er ingen som har sagt meg, de kan ikke vite at det var meg. Men de kan jo ikke det. Det er ord mot ordene her nå. Får jeg lov å gå inn her? Jeg tror de klikker når de ser meg. Synes det går fint? Ja. Jeg skal bare bytte koffert, jeg. Hva er det som fanns om meg? For good measure. Mm. Fikk mye penger da. Fucking million dollars. Caught on camera. No. Eller no. Som en, en YouTube-kanal legger oppdraget sier av og til. Ghost caught on camera. Ghost caught on camera? Mm. Ser du på ghost caught on camera? Det er litt spennende da, selv om det er bullshit. Tror du på ghost da? Nei. Nei. Det kan være fascinert av ting for det. Mm. Fascinert av hvor god folk er i Photoshop. Hello 47. Hello. Chad, han heter Chad. Chad. Da fortjener du litt å dø, tenker jeg. Chad Bingham. Åja, selvfølgelig er han unge, rike. Føler meg liksom, det er nesten litt sånn James Bond over det. Han må jo få passe i. Han er litt bondet da. Nå er card on camera, se. Ah, card me on camera! Klarte de ikke. Jeg har ikke blitt klart on camera. Oi, nei! I got card on camera. You on can the camera now. Ghost card on camera. At this particular video, we can see a bald man appearing at the camera. But appearing to the guards downstairs, there was no bald guy downstairs at the time. So you're saying this bald guy is so what do you think? Is this a ghost? Or just an elaborate host. A hoax. Like and subscribe. It's a ghost, by the way. Hey, brother. Hey, brother. Så du kan jo. Han gikk rett i meg. Bøffer, da. Her er det guttene som koser seg. Ja, hallo, Rina. Å, du må ha VIP for. You have to be... Så du han? Nå må ikke gå ut med så lite klær, det snøer jo. Hva er de her bare... Da har vi Chad. Er det Chad? Det er Chad. Chilla. Ja, chilla med babesa. Mm. Lite vet han hva som kommer til å skje. He gonna die. Se på de to, du. Ja.
Tror du Hitman er sjalu og vil være med på det? Det kan det være. Hey baby. Give me that action. Men are so easy. Shame to waste such a nice hunk of meat. What a girl's gotta do. What a girl's gotta do. Hva faen? Hvorfor drepte han? I don't know. A girl's gotta do what a girl's gotta do, though. Hey, baby. Så hon är ute efter dig, hon vet vem du är. Ja, han är med då. Don't think so. Gå för det. Var är kniven hon oss? Ja, ja. Oh, ja, så här. Ja, hon har drept en annan hon. Ja, så är det. Förtjänt hon att dö. Ja, det gör hon. Men nu är det lite grisigt där kanske. Ja. Det är säkert en fetish för dig. Helt säkert. Och så här kosar Chad sig, sant? Ja, det är under bassängen, ja. För det var färg på stol. Ska du drepa alla damerna då? Oops. Sån är det när du ska designa ett så dålig bassäng. Hej. Sorry. I'm gonna go. Det var nog bra, det var det du skulle säga då. Fick han radio to home. Nå går den her. Smooth. Det eneste problemet er jo det blodet da. Ja, men det er ingen skin der. Hva er det? Åh. En god liten vask, thanks. En liten snar bare. Skal du drepe han da? Hvorfor ikke? Vel, det er jo folk rett der, da. Så du det nå? Jeg vet ikke. Kanskje jeg var litt for rash der. Ja, nå må jeg komme deg vekk. Care to take a walk? Skal vi gjøre noe annet enn å drepe? Skal vi si videotip? Ok. Det skjer fan. Nå hører jeg nå. Husker du hvordan videotapen var? Der kanskje. Hva er det på den tapen? Porn? Probably. Her er den. Tror du ikke han? Nei, det står en fyr der. Hva tar han da? Han står og ser på meg. Nå kan du ta han. Nå. Så for når du ser på meg. Så er det sånn smått å se på meg hele tiden. Jeg lurer litt på om jeg bare skal drepe begge to. Var det en til, ja? Nei. Jeg har ikke tenkt å stille noen videotips, så du slutter å forhåndsdømme meg. Liker du det du ser? Liker du disse pikselpuppene? Mm. Herregud, går noe utenfor da? Hæ? Perfect crime. Bare se for meg. La du merke den skallavakten han nye, som vi aldri har sett før. Og vi har ikke snakket ord med i dag. Men hvorfor har han så mange vakter og sånn hvis han bare driver med porno? Hvis han driver med noe annet da? Bare fordi han driver med porno så er han ond. Ikke det sånn verden funker? Jeg tror det på det. Jeg er en security guard! Ikke jeg er en security guard. Hvorfor du lov til å ha våpen nå? Vi er samme... Fuck off. Ja, men da må du kjøpe nye våpen. Jeg vet faktisk ikke hvordan det fungerer med våpen. Jeg vet da, jeg må kjøpe nye dress i hvert fall. Ja. Det bør han få. Får det fra kommunen? Ja, det er arbeidsgiver. The ghost kills again. Top 5 ghosts. Call on camera. The ghost. The ghost, the ghost, the ghost, the ghost. I'm the ghost. Ghost of the Christmas spirit, and I will be your little spirit. Ja, så da ble det... Folk ble drept i dag. Ja, de ble drept, og de ble drept godt.
De drept noen kråker og... Dessverre, jeg måtte en hund og bøte med livet. Men det var... Jeg synes det var litt trist, men... Det er sånn det er. The life of a hitman is full of crimes. Even against animals, man. Ja. Så da er det bare til å si... Scrabs under black. Lags and scrabs.